Hei, alle sammen. Si meg en ting. Er det noen av dere som har peiling på Er det har seg at det er enkelte av dere Altså, jeg, da. Jeg er kristen, ikke sant? Tror på Jesus Kristus, Guden av Israel, ikke sant? Og den stilen der. Hvorfor? Jo, fordi han er ganske godt dokumentert. Og han er faktisk den som har eksistert lengst. Hvis du ser bort ifra Satan, da. Uansett, da. Han der Jan Ivar Hansen der. Han skrev og drev dem. Drev vel og prata innpå der om norrønsk mytologi. Og så var det litt prat om mange forskjellige guder, så vidt jeg skjønte. Så hoppa jeg innpå, og så sa jeg noe. Jeg sa vel egentlig bare det, at mytologi kommer fra to greske ord. Mytos og logos, ikke sant? Mytos, som er en gammel historie med en kjerne av sannhet i seg. Og så logos, da, som er ordet, ikke sant? Altså, så det vil si, mytologi, det er en gammel Eldgammel historie, da, med en kjerne av sannhet i seg, som det blir snakket om, eller diskutert, skjønner du hva jeg mener? Det var nok til å få han der typen der, han Jan Ivar Hansen, da, han har jo vært på vennelista mi i lang tid, til å gå løs på meg noe jævlig, da, om at guden som jeg tilber, da, var en morder i Gamle Testament og den stilen der. Så prøvde jeg jo, da. Jeg får ikke kommet inn der og vist dere, skjønner du. For altså, når jeg har diskutert med folk i en time eller to, så gidder jeg ikke mer. Fordi altså, han kalte meg en løgner, da. Fordi jeg sa til ham det at de folka som Gud beordra drept i Gamle Testamentet, det var først og fremst kjemper, sa jeg til han. Det likte han tydeligvis dårlig, for da kalte han meg en løgner, da. Ikke sant? Men nå skal jeg bevise dette her for dere som tviler, da, eventuelt. Men jeg innrømmer jeg med en gang at han drepte også vanlige mennesker. Jeg nøler jo litt med å kalle dem vanlige mennesker, da, for de var mennesker som tilba disse døde kjempene. Det vil si, de tilba de idoler av de kjempene etter at de hadde daua, ikke sant? Hva er det det står her i Genesis 6, altså første Mosebok, da, på norsk, kapittel 6-4? Det var kjemper i jorda i de dager. Og hvorfor var det det? Jo, for det etter at sønnene til Gud Skal jeg se. Det begynte å skje når mennesker begynte å bli mange på jorda, at døtre ble født til dem, at sønnene til Gud så at døtrene til menn var fagre, og de tok seg kvinner, eller koner, da, fra hvem de ville. Og når du ser på det sans og ga der, så er det bene. Det er sønn. Elohim er Gud, ikke sant? Sønner av Gud. Se der, folkens. Det er the divine ones. Angels. Engler, ikke sant? Altså en eller annen slags vesener i himmelen som er lagd av Gud. Ja. Og disse kvinnfolka, den bar fram hva for noe? Det var altså kjemper i jorda. På den tida der, og selv etter det, når sønnene til Gud, Bnei Elohim, kom inn på døtrene til menn, og den bar fram barn til dem, og de samme blei de mektige menn som var av gammelt, de legendariske menn. Og når du ser på det ordet der, så er det nefilim, giants, kjemper. Men det er mer fascinerende enn det der, vet du, folkens. Fordi vi veit jo, ikke sant, at Satan, han blei liksom kasta ned på jorda, da, ikke sant? Han blei Altså, Satan falt. Det har dere kanskje hørt, selv om dere ikke er kristne. Og hva betyr det ordet der, rotordet til Nefilim? Det vil si det den jøde, da, oversatte de kjempene med. Det som vi i gresk mytologi kaller titanene, vet du. Det betyr å falle ned, eller å bli kasta ned, eller å voldelig prostrere seg ned, da, eller å desertere. Ja.
Var ikke det som skjedde med Satan? Han falt ned. Så, da har jeg bevist for dere her nå at sønnene til Gud, englene, de kom ned, hadde sex med menneskelige kvinner, og de produserte kjemper. Og så kan vi søke på ordet kjemper, siden han hadde så problem med å skjønne det greiene der. Og det var, og der så vi kjempene, sønnene til Anak, som kom fra kjempene. Fra denne Filims. Og vi var i deres åsyn da, som grasshoppere. Og så var vi i deres syn, ja, eller noe i den duren her. Og i Deuteronomy da, som er vel andre mosebok for dere, tenker jeg, så står det som også var telt som kjempene til Anakins. Men Moabitesene kalte dem for Emims. Som andre ord, hver gang dere hører Anakims, Emims, Samsumims eller Horims, sånne type ting i Bibelen, så er det kjemper, folkens. Og det står jo kjemper også, og det ordet der er gresk, altså på hebraisk så er det rafa, på, eller stort sett så bruker de nefilim. Der stod det Refaim, og Refaim betyr de levende døde. Men, ok, her sånn da, 5303, Nefilim. Så Nefilim, Refaim, det er det samme, folkens. Skal vi se her. For bare kong og Abashan var igjen av de, som, av de få som var igjen av kjempene, av det Rafa, av de levende døde. Ok, skal vi se, her får vi ikke noe særlig, jeg får bare, ja, om hva det betyr, liksom, kurere, skisse, ja, grundig, gjøre fullstendig, ja. Men, hvem er det som alltid henger sammen med disse kjempene? Det er disse Ammonitesene, vet du, og disse Amalekites og disse folka her, ikke sant? Og du ser her sånn, Ashtoreth, det er Easter, det. Ishtar, Isis, der vi får påske fra, vet du. Det kan du se hvordan den har senga til den der King Agor, da. Skal du se? Den var vel... Skal du se her. Jo, han var 9 kubit. En kubit er noen og 60 centimeter. Så 9 ganger 6 da. 5,5 meter cirka lang seng. Og den var laget av jern. His bedstead was of iron. Ja. Så, men det hang noe da han da. Først så kalte han meg en løgner for å si det at det var kjemper som Gud beordret og drept. Men det er sant det, folkens. Det er det Bibelen sier. Og hvis du kaller meg en løgner fordi jeg sitter i Bibelen, så er det ikke jeg som har et problem. Da er det du, Jan Ibar. Ikke sant? Ja. Ikke nok med det. Men her sånn, jeg har jo fortelt dere om de nordamerikanske indianerne som var så redde for hvem. De kjempende med 6 fingre og 6 tær, ikke sant? Hva står det her? Og yet again, there was a war. Altså, igjen så var det en krig ved Gat, hvor det var en mann som var kjempestor i, ja, i høyde da. Og fingrene hans og tærne hans var 24, 6 på hver hånd og 6 på hver fot. Og han også var sønnene av det Refaim. Åh, for meg altså. Og så er det altså. Vi blir fortelt i Bibelen at dem som driver av sånn med oss, dem har en ånd av antikrist over seg, for at jeg sa ikke noe annet enn det der mytologi til han, jeg, før han begynte å anklage Guden min for å være en morder og alt mulig rart og sånn. Ja, han drepte disse kjempene som ikke hadde noe orden her, som Satan og hans engler skapte.
Det var det som skjedde der, folkens. Og det er titanene vi har i all mytologi. I norrønsk mytologi, gresk mytologi. All mulig slags. Det er i hvert fall minst 14 generelle regioner i verden som har den legenden om den flyvende dragen, eller den flyvende slangen. Quetzalcoatl-Kukulkan, kaller de den, i Inkaland. Og borti i Kina der så har hun fremdeles den dag i dag bua tak, for det kan jo hende dragen kommer. Og de bua taka er ment for at når dragen kommer, så skal han skli av taket i stedet for å skade huset. Aldri beskyld meg for å ljuge, altså, folkens, for jeg bare blokkerer der, ja, altså. Sånn som jeg gjorde med han her, ennå han har vært på vennelista mi et halvt år eller noe. Men det gir jeg blaffen i. Hvis du kaller meg en løgner for å sitere ting som står i Bibelen, og så igjen, det er ikke min skyld, altså, at disse bibelforlagene driver av forfalsker disse nye biblene, og at dere ikke er grundig nok og ikke skjønner dette her nok. Og når Gud beordret å ta liv av mennesker, så var det alltid, jeg gjentar, alltid mennesker som tilba disse avkommet etter englene som kopulerte med menneskedøttere. Og som avkommet blei titanene av gammelt. Og når de døde ut da, etter hvert. King Og og Goliath og sånn var jo de siste av dem. Når de ble borte, så begynte disse folka å tilbe idoler og sånn. De lagde statuer av dem og sånn. Ja. Pluss at de hadde andre statuer, sånn som Moloch og sånn. Det er også en representasjon av Satan, sammen med Baal. Og Baal er det de tilber i islam, folkens. Allah er en månegud. Hvorfor tror du de... Og så har vi det der med Lucifer, vet du. Lucifer og Satan. Godt og vondt, liksom, ikke sant? Det vil si god magi, ond magi, eller lys magi, mørk magi, ble, ble, ble. Kvinnelig aspekt, mannlig aspekt. Sol, måne. Samme bullshitten opp gjennom all historie. Og nå, i vår tid, så har du sola i Rom, og månen i Mekka. Se på alle disse arabiske flaggene, hva de har på flagget sitt da. En halvmåne med en stjerne i. Det er bare å sette 2 + 2 sammen, vet du. Sette brikkene sammen. Og ikke nok med det. Men dette her begynner å bli allment kjent nå, folkens. Det er bare det at det er jo så mange av dere som er så stresset at dere har jo aldri tid til å gjøre noe som helst. Si meg en ting. Jeg håper dere tar dere tid, altså. Til å leve livet. Så, altså, skjønner du hva jeg mener? For denne verden er mye sprøere enn dere tror, altså, bare så det jeg har sagt. Det han gnålet om da var disse Amalekitesene. Og de folka der. Skal vi se da hvorfor Gud beordret, for det var han henviste til Samuel et eller annet. Skal vi se da. Jeg tror det var 15-8, eller noe sånt. Okay, ja, der har vi noe. Skal vi se, ok. Det er alltid lurt, vet du, å få med seg setningene før, ikke sant? Hvorfor beordret Gud om dette, og drepe disse her? Jo, for det. Samuel også sa til Saul, Herren sendte meg for å salve deg som konge over hans folk over Israel. Derfor hør min stemme og lyster min ord, ikke sant? Eller lyster ordene til Herren. Dette sier Herren, ikke sant, av verter da. Jeg husker det som Amalek gjorde mot Israel. Hvordan han lå i bakholdsangrep for ham når han kom ut av Egypt. Ok, så kanskje det var en grunn til at Gud var forbanna på disse Amalekitesene. Så, og så sier han, så gå og smite, altså det betyr å drepe dem, disse Amalekitesene, og ja, ødelegg dem. Og alt de har, spar dem ikke,
Slakt både mann, kvinne, unge og søkling, altså. Det vil si, jeg antar at det er sånne som suger pupp, da. Okse, hvis ikke det er en eller annen slags form for dyr da, som er sånn liten kalv eller noe. Ja. Men uansett, da. Så jeg anerkjenner med en gang, jeg, at Gud beordra drap av menn og kvinner og alt mulig rart. Men det var fordi de tilba. Først og fremst så var det jo fordi de hadde jo gjort. De hadde jo drept en hel horde av disse israelittene. Og så ikke nok med det, men så tilber de disse her idolene og disse her kjempene, disse titanene som ja, les boka til Enok, så kommer dere til å forstå hvor demonene kom fra. For når disse kjempene døde, så de hadde ikke noe orden. De hadde ikke noe plass i Guds orden, for han hadde ikke skapt dem. Så ånden som var i dem, de har ikke noe hvileplass, de har ikke noe sted å gå til, så de vandrer jorda, folkens. Og jeg veit om dem! For jeg har vært i kontakt med den dritten der. Så ikke kom og innbill dere, altså, at dere veit alt mulig rart. Og ikke vær så forutinntatte i holdningen deres. Hva er den absolutte barriere mot å oppnå sannheten eller ny kunnskap? Som er garantert å holde dere i evigvarende ignoranse. Hva er den barrieren? Det er overbevisningen om at dere allerede har sannheten. Tro meg, dette her sjokkerte meg, og dette er altså første gangen jeg leste dette her. Kjemper og engler som faller og greier, skjønte ikke bæra. Men nå har jeg lest Bibelen i snart 9 år. Og ja, jeg forstår, og jeg forstår godt hvorfor Gud gjorde dette her. For hvis ikke han hadde gjort det, så hadde ikke det vært noe lenger planet så fort atombomba kom, i hvert fall så fort vi hadde hatt kapp. Og ikke nok med det, men vi hadde hatt hva de kaller det? Dark ages. Mørkealderen, ikke sant? Hadde vart i all tid. Det hadde vært helvete på jord, konstant. Og ikke nok med det. Men hvem tror dere altså, han begynner å krangle med meg bare fordi jeg forklarer han hva mytologi betyr. Og på grunn av at mytologi, ikke sant? Logos er jo Jesus, og det skrev jeg òg. Da hang han seg vel opp i det, og så begynte han å angripe meg. Jeg mener, hvis du har så problemer. Ikke nok med det, men hvis guden din er så pussy, for å si det sånn, at han ikke har vært aktuell, relevant, på 1000 år, ja, så er det ikke rare guden. Og hvem tror dere denne Midgardsormen er, folkens? Det er det samme som alle disse andre legendene fra de andre 14 regionene rundt omkring i verden, som har det samme greiene, som er representert ofte med det shamash-symbolet. Det vil si den vingede slangen, eller den vingede dragen. Ja, gudene, vet du, som kom fra himmelen, ikke sant? Det var Satan og gutta, det. Satan var ikke lederen engang. Selv om kjerka, vet du, ljuger jo så det renner av dem til dere. Men det gjør ikke jeg, tro meg. Jeg er bare grundig. Men hvorfor begynne å krangle med en som ja, om Jesus, da, for å si det sånn? Bare på noe at jeg nevnte hva mytologi betyr. Det forklarer meg at mannen har større problemer, ikke sant? Og at han var ute etter en fight, da, for å si det sånn. Men jeg har ikke tid, altså, og jeg gidder ikke heller å krangle med sånne folk. Så derfor så jeg ga han jo en time eller to da jeg gjorde faktisk det. Hvor jeg forklarte det til han. Men hvorfor er det at dere aldri gidder å lese det jeg skriver? Dere som er så fryktelig uenig. Og som tror at guden, den eneste som har bestått testen av tid. Hvorfor han er så fæl? Dere har aldri åpna Bibelen engang. Og hvis dere har det, så gjør dere sånn som han typen her. At dere tar 'Å, det verset der, det var grusomt.' Ja, altså, det bruker jeg. Men dere ser ikke hva som står rett før. Ikke sant?
Veldig dårlig hermeneutikk, kalles det. Hermeneutikk er bare et fancy navn, vet du, for teorien om tolkning, ikke sant, av gamle skrifter. Ikke ha en sånn søppeldunk-hermeneutikk, da, folkens. Altså, vær litt fornuftig. Ja. Hvorfor krangle med kristne, om jeg tør spørre? Det er ikke noe sensor engang, vet du. Og ikke nok med det. Dere kommer til å tape, for det er bare én gud. Og det er guden av Israel.